Den videoen her vet jeg ikke om jeg noensinne skal vise til noen, men det et stort øyeblikk for meg, så jeg har tenkt jeg skulle spille inn for meg selv. Jeg har fått en pakke i posten fra Peter Skjønning Leadership of Heart, og den adressert til meg. Og inni den så har jeg en mistanke om hva det som ligger. Oi, unnskyld, jeg så det ingenting. Det plast med luft. Og så det et brev. Et brev ifra meg som jeg har skrevet. Og så det spennende. Det løft andre og deg selv. Det altså min nye bok. Og det første gangen jeg holder den. Så nå lager jeg bare den videoen her, så kan fange øyeblikket og følelsene mine og holde boka mi i hånda. Og det fett. Så, hva har jeg å si om det? Jeg har å si to ting. Det ene suksess og identifikasjon. Wow, så bra! Drømmer, pornaps og skapende søvn. Start med bevisstheten, overflod, naturen og penger. Loven om tiltrekking. Utfordring. Blokkeringene i underbevisstheten. Over- og underkompensasjon. Bare det kunne jeg skrevet en hel bok om, men det har jeg skrevet så lite om, liksom. Jeg gleder meg til å lese min egen bok. Ok, det to ting å fortelle deg om det her. Det ene selvfølgelig, sånn ser det ut når du drømmer om noe, og det ligger masse arbeid i det, og det blir virkelighet. Og det føles helt utrolig deilig og ekspansivt og godt. Kjenn etter i magen, står det her. Helt vilkårlig. Hvordan gir slipp? Så kjære venn, det det ene. Hva du enn drømmer om, gjør det. Det føles så deilig. Og det så riktig. Og det en utfoldelse fra hjertet. Så det det første og det viktigste. Og det andre hvis du har lyst til å skaffe deg denne boka, du får den gratis på PDF, men du kan også bestille den for fri frakt. Og jeg tror jeg til og med gir en vanvittig god pris, kanskje til og med halv pris, på denne boka her. Enn så lenge. Turbo, retning og kraft. Yes, så hvis du også vil ha boka, løft andre av deg selv, så har du muligheten. Jeg skal legge en link ved denne videoen her. Og takk for at du i livet mitt. Og takk for at jeg kan dele noe så sårbart som det her. Hvis jeg hadde tatt poste videoen. Love, love. Skal jeg kose meg?